Det jeg skal gjøre nå, det ikke lett. Det faktisk ganske vanskelig for meg. Men det likevel nødvendig. For det dere ser her, det resultatet av et helt år med neglekt av kroppen sin. Et resultat av sjokolade og kjeks daglig. Nesten ikke noe trening et helt år. Jeg skylder selvfølgelig på koronapandemien og stadig nedstengte treningssentre, men for å være helt ærlig, så det meg selv det handler om. Dette ikke bra. Dette må vekk. Og for meg så handler det ikke om utseende eller en eller annen sommerkropp, men rett og slett om helse. Når dere ser disse bildene, så tenker dere kanskje, ja, men han jo ikke spesielt stor, han ikke spesielt overvektig. Men sannheten at folk tåler overvekt og fedme veldig ulikt. Det personer som dobbelt så store som meg, uten at de får noen problemer med helsen. Mens jeg vet at hvis jeg lar dette gå litt lengre, så vil jeg få problemer med blodtrykket mitt, med kolesterolet mitt, med blodsukkeret mitt. Dette kan få alvorlige konsekvenser for helsa mi. Så lurer kanskje flere av dere på hvorfor jeg forteller dette til dere. Hvorfor viser jeg dette til dere når jeg synes det ubehagelig? Vel, greia at jeg vet hva som må til. Jeg kan oppskriften på hvordan jeg skal gå ned i vekt. Jeg har stålkontroll på de fysiologiske prosessene. Det jeg ikke har, det motivasjonen. Eller viljestyrken, eller gjennomføringskraften. Og det der jeg trenger deres hjelp. Ikke bare for å støtte meg og for å heie på meg, det trenger jeg også. Men jeg trenger dere for å holde meg i ørene, for å passe på at jeg virkelig gjennomfører dette her. For ved å melde fra om dette her, så forplikter jeg meg selv. Da må jeg levere. Og jeg kjenner meg selv, hvis ikke jeg har et press på meg, hvis det ikke noe på spill, så klarer ikke jeg å gjennomføre. For det som min lovnad til dere, det at innen 20. juni 2022, fordi det bursdagen min, så skal jeg ha orden på denne kroppen her. Og da kommer jeg til å legge ut en ny video med bar overkropp, og nå har jeg lovet dere det, og da må jeg levere, og da legger jeg også press på meg selv for å oppnå de målene som jeg setter meg. Det ikke sikkert det en god strategi for alle, men for meg så må det være sånn. Så det sikkert noen av dere som lurer på hvordan jeg skal få til dette her. Kanskje det flere av dere som i samme situasjon og som har noen av de samme målene. Vel, akkurat hvordan jeg skal gå frem, det skal jeg legge ut i detalj om i en av de neste episodene på denne kanalen her. Så følg med for det. For målet mitt ikke kun å redusere mengden kroppsfett. Det enkelt nok, jeg kan la være å spise, så vil jeg etter hvert miste kroppsfettet. Men da vil jeg også miste muskelmassen. Så det jeg skal prøve å gjøre, det å redusere mengden med kroppsfett, samtidig som jeg skal bevare og til og med bygge opp muskelmassen. Og fysiologisk sett, så kan det iblant være litt to motsatte prosesser. Men det en måte å gjøre det på, og det den måten jeg skal dele med dere. Så hvis det flere av dere som har lyst til å prøve det samme, så det bare å slenge seg på. Ok, nå i hvert fall katta ut av sekken. Nå vet dere hva jeg skal holde på med de neste 6 månedene. Følg med, støtt meg, og viktigst av alt, pass på meg. Vi ses.